Har du tenkt over at jobben din sparer penger for deg hver måned? At du får noe mer enn bare lønn? Vet du egentlig hvor mye penger som ligger oppe i pensjonssparegrisen din akkurat nå? Du vet hva det koster deg å høre på Spotify til og fra jobb hver måned? Eller hvor mye du betaler for kaffen du plukker opp på veien? Og du følger antageligvis nøye med på saldoen når månedslønningen blir utbetalt. Men en av de tingene de fleste av oss har et mindre bevisst forhold til, er hvor mye jobben din setter av til pensjon for deg hver måned. Hvor mye er det du legger opp i her nå egentlig? Du og naboen, hei hei! Heisan! Har mest sannsynlig veldig ulik størrelse på pensjonssparegrisen. Og pensjonsordningen du har på jobben har mye å si for hva du sitter igjen med den dagen du slutter å jobbe for godt. La oss si at jeg er rørlegger. Vi tar utgangspunkt i at jeg har en gjennomsnittlig norsk årslønn på ca. 530 000 før skatt. I denne bransjen sparer arbeidsgiver i snitt 4% til pensjon, som også er snittet totalt sett for kundene i Storebrand. Når jeg pensjonerer meg, tar jeg da med meg litt i overkant av 1,5 millioner kroner inn i pensjonstilværelsen fra min arbeidsgiver. Men la oss si at jeg jobber som offshorearbeider da. Jeg har samme lønn, men i denne bransjen sparer arbeidsgiver i snitt hele 6% av lønna mi til pensjon. Når jeg er 67 år, sitter jeg igjen med nesten 2,3 millioner kroner etter endt karriere. Som du ser, disse tusenlappene du kanskje ikke tenker over at jobben din sparer for deg hver måned, blir de store summer opp i sparegrisen din over tid. Tenk i tillegg at disse to yrkene ikke har lik lønn i utgangspunktet. Det gjør at forskjellen på sparegrisen i realiteten er enda større. Ble du nysgjerrig på hvor mye som ligger i pensjonssparegrisen din? Se hvor mye jobben din sparer til deg ved å sjekke pensjonstallet ditt på storebrand.no.